og dukkene, har du kvittet dem igjen? Ja. Du er så godt som en fri mann nedefra. Vi får se da hvem som kan stoppe meg nå. Hei, det er Raskar. Skulle bare sjekke om du har fått meldingen min. Å, jeg savner deg helt jævlig! Huk, huk! Asger, det er sykt hyggelig at du stikker innom, men... Er ikke dere kjæreste, da? Men nå har vi ikke snakket sammen på flere uker. Jessica har en mann på besøk. Wait, wait. Det bare passer ikke så bra i dag. Nei, bare glem det. Det er bare Asger. Vi snakkes en annen dag, ok? Ja. Den danske leketøysgiganten Philip Ebbefrø løslates nå fordi alle bevis mot han er forsvunnet. Det er noen ugler i mosen. Jeg føler det. Ligner den ikke den andre på en perikk? Jeg ser ut som en dritt. Man har faen ikke sånt stoff liggende, med mindre man bygger oppslagstavler til julenissen. Det er en stor dag for meg. Vi er nødt til å være der når de slipper den ut. Ja, se det. Og det er fin område. Say cheese. Hallois på terrassen. Har du pad thai i rassen? Onkel Stuart! Faen, hvor trivelig, ja. Jeg har egentlig nettopp spist det, men jeg klarer vel å klemme ned et par skampi. Er du ikke enig, Ove? Tut, tut. Skål, da. For friheten. Jeg bruker øra. Du bruker øynene. Akkurat nå er jeg bare giret på å få klo i noen bæren. Du har sett bildene! Legg på det jævla røret! Hvorfor sitter du og snakker med Bamsen? Det skal du bare drite i. Jeg vet ikke hva det er du pønsker på. Vil du være ninja, eller vil du ikke være ninja? Men jeg skal nok finne ut av meg. Next level. På tide å få knyttet noen sko. Ta deg i nakken over bakken til et nytt plateau. Next level. Kan ikke gi oss før leken er god. Klar for neste nivå, det er jo rute til to. Next level. Who the fuck are you? Du er et penishode. Vi er på oppdrag, selv om du glemmer det med en gang telefonen ringer. Fy faen for en rappa, venn. Og du er en rappa ninja. Ja. Å, lød, dere er bøsta! Vi ses! Nick! Hey, ladies! Could you smear me in on the back? Then I can smear you in on the front?